Jeg tenkte jeg skulle lage en video rett og slett om hvordan man renser fisk. Det er jo ikke alle som kan det. Ok, jeg er noen ekspert jeg heller, men jeg kan det grunnleggende. Man trenger et bord, en kniv, en søppelpose. Og så er det kjekt med en hageslange nå, så man har litt rennende vann. Og et sted hvor man kan grise litt. Jeg liker å gjøre det ute. Hvis jeg gjør det inne på kjøkkenet, så blir det fort at du spruter skjell og sånn opp langs veggene. Det er litt ålreit å slippe det. Så, fisken her, det er en ordentlig fin fisk med god kondisjon. Så det jeg tenker jeg gjør her nå, det begynner å ta av skjellet før jeg splitter opp magen på den. For det er mye lettere å jobbe med fisken når den er kompakt og hel. Se den her. Sånn. Se hvor blank den er før vi tar skjellet. Vi skal se etter vi har tatt skjellet. Begynner med å skrape litt slim, og da stryker vi nedover. Fra hodet til halen. Vi tar litt slim. Ser så har den fisken her faktisk lakselus. Det betyr at den har kommet opp i elva ganske nylig. Her. Ser du. Lakselus. For fisken mister lakselusa når den kommer opp i elva. Og har vært der litt. Så har den lus, så er den ganske nygått. Og det er bra. Fisk som akkurat har kommet på elva, det er den beste fisken. Du ser jeg jobber nå nedover og får slimet. Skyller kniven jevnlig. Det er også derfor jeg liker å gjøre det ute og ha hageslangen, for da kan man hele tiden skylle borti der. Ser du slimet som kommer av, det er litt sånn gråaktig. Da kan du stå sånn her i en evighet, altså, men man merker jo når det begynner å gi seg, når ikke det er så mye igjen. Hadde det vært en litt større fisk, så skulle jeg filetert den. Men de små fiskene her, de er fine bakefisk, så de lar jeg bare være hele. Man må ikke rense dem heller, man kan fryse dem og så rense dem senere. Det kan også være lurt hvis man da tiner opp fisken litt. Tiner fisken litt, og så før den er helt opptint, så kan man da sprette fisken og ta ut innvollene, som da er ofte alle innvollene som en liten klump henger sammen, så da er de litt frosne ennå. Det er en veldig bra måte å gjøre på også. Men det er også deilig bare å være ferdig med det, synes jeg, så kan man nyte fisken. Og nå skraper jeg andre veien. Den her er masse skjell, sier det. Man må ikke ta skjell heller, men jeg synes det er litt mer delikat når man slipper å ha de skjellene flytende rundt i steikepanna. Det finnes sikkert mange andre måter å tilbrede fisken på, altså. Det er bare sånn jeg gjør det, da. Jeg skulle liksom tro at de fleste i Norge da klarer å rense fisk, altså, men det er jo faktisk ikke sånn. Innimellom så tar jeg noen stryk den veien her. Fordi det åpner ofte opp for mer slim når du har tatt litt skjell. Ser du, nå endrer fisken mer, eller litt farge da. I sted var den veldig blank. Så ser den har blitt mer matt og grå.
Sånn, det var ene siden. Spyle litt her. Her. Fin fisk, altså. Veldig fin fisk. Dette er en hannfisk. Det ser du. Du ser haka her. Haka går litt opp. Det betyr at det er en hannfisk. Fisken her var 1,9. Nå ser vi ikke hva jeg veier litt da. Det er litt jobb. Det er litt jobb å rense fisk, men det er veldig moro å ha litt sjølfisk av fisa da. Sånn, da er vi klare for å sløye fisken. Skal vi se. Tar fisken sånn. Tar kniven med skarpe siden opp. Stikker inn i rumpehullet. Så er det viktig å la tuppen på kniven jobbe rett innenfor. Du må ikke stikke for langt ned, for da stikker du inn i innvollene. Og la kniven gå rett under buken. Sånn, nå har jeg fått et lite spor, og tar jeg hoftefingeren inn sånn. Ta godt grep på fisken sånn. Fortsetter å skjære. Sånn. Her har de innvollene. Hør da. Ta bare tak i alt sammen. Drar det fram sånn. Så. Skal vi skjære av hodet. Det er viktig å skjære av hodet. Det er å få med alt kjøttet. Alt kjøttet sitter jo her. Masse kjøtt her oppe ved toppen på hodet. Her sånn. Det vil vi ikke miste. Her har vi finner. De er ikke så nøye med. Derfor legger vi kniven skrått sånn. Det er viktig å ha en skarp kniv. Skjærer inn opp sånn. Skjærer forsiktig her. Jeg vil ikke skjære inn i innvollen her heller. Løfter litt på buken. Kutter sånn. Snur fisken. Jeg har ikke skjært gjennom en bein ut i hodet nå.
Gjør det samme, legger kniven litt skrått. Sånn. Løfter litt på buken her. Der var vi gjennom. Så tar jeg fisken opp. Tar jeg beinet. Sånn. Ta. Skal det egentlig bare være løsne huet, så har vi alle innholdene her i huet. Da har vi fisken sånn. Så ser du på innsida av buken, så ligger det et sånt lite lag som må av. Eller, jeg tar det i hvert fall da. Ser her et lite lag. Kjempefin fisk, altså. Så snitter jeg ned her. Fortsett skarpe siden på kniven opp. Snitter jeg blodrammen, sånn. Par fingre. Dytter ut. Det verste ligger i søppelposen, sikkert ikke. Det ligger han så tiltrykker seg så masse vips. Hageslangen. Styrer litt. Ja, ja. Jeg vet ikke om dere ser så mye mer. Tørka litt. Sånn. Her vi får kjøpe sånne fiskebørster. Det er fint å ta ut det her. Jeg pleier bare å bruke fingrene, altså. Så skal jeg legge neier ned, gjerne tommeren, sånn. Og så skraper jeg det verste. Sånn. Så er det valgfritt om man vil ta halen eller ikke. For så vidt huet også. Man kan bare ta innvollen eller huet igjen. Nå synes det er fint å ha hele fisken på. Men jeg synes det er grunnen bare ser udelikat ut. Når den blir bakt, så detter øynene ute og litt av hvert. Så jeg kan ta halen nå. Ta den akkurat der. Den. Sånn. Resten lar jeg være på. Det er fordi når du baker den, så er det nesten lettere å fjerne. Det er nesten lettere å fjerne de beina her og sånn. Når du har de helt, så kan du bare dra ut. Etter å finne de. Det er verre hvis de blir værende sånne små beinsplinter igjen. Det er vanskelig å finne.
Sånn, neste gang så fileterer vi.